Ja, og vi skal begynne med den ene tingen som alle partier er enige om i denne valgkampen. Det er bare to statsministerkandidater, og det er de to som sitter her. Statsminister Kåre Willoch, fører din regjering en politikk som øker forskjellene i det norske samfunnet? Nei, det er jeg helt uenig i. Vi har gjennomført en del tiltak som tar klart sikte på å øke veksten i samfunnet. Blant annet skattelettelser, bedre tiltak for frivillig sparing, større frihet i næringslivet. Men formålet med dette er jo å skape de best mulige vilkår for folk flest, og skape det økonomiske grunnlag for bedre velferd, med særlig sikte på barnefamilier, de syke og de eldre. Og man ser jo nå de positive resultater av denne vekstpolitikken. Men samtidig så vet vi jo at det er flere på sosial omsorg, mens flere blir rike på børsen. Ja, når det gjelder den periode vi har vært igjennom, så er det i samsvar med hva vi varslet før valget. Man måtte regne med at det ville bli en periode med vanskeligheter for å sanere økonomien og bekjempe inflasjonen, som hadde satt ny rekord før vi overtok. Og derved skulle man sikre grunnlag for ny vekst, og nå ser vi at denne nye veksten er kommet, og de sosiale problemer, helseproblemer, omsorgsproblemer vil bli bedre løst. Ja, Oslo-området det vokser, men Nord-Norge det avfolkes jo. Vi setter inn stadig kraftigere tiltak i distriktsutbyggingen og har oppnådd svært gode resultater. Ny vekst for Norge er i vår tid også blitt til ny vekst i distriktene. Og noe av det mest oppmuntrende er jo å se den optimisme og det pågangsmot som nå gjør seg gjeldende i de fleste distrikter. Vi har en del gjenstående problemer, og disse problemene setter vi inn stadig mer for å løse. Gro Harlem Brundtland, kan du innrømme at folk flest har fått det bedre under regjeringen Willoch? Du vet, det norske folk er jo i den gunstige situasjonen at vi er verdens nest rikeste land. Og vi har i norsk økonomi også hatt vekst i denne siste fireårsperioden. Og det betyr at det er mange nordmenn som har det like bra eller litt bedre enn de hadde i 1981. Men det er et problem at en rekke av de mest sentrale områdene hvor behovene er store, de er dårlig ivaretatt. Og jeg er jo ikke i tvil om at det er blitt større forskjeller av mange årsaker. Det er blitt større forskjeller på ulike grupper, og det er blitt større forskjeller mellom det sentrale delen av landet og Utkant-Norge. Men Arbeiderpartiet sier jo at velferdsstaten er i fare under regjeringen Willoch. Altså velferdsstaten, det er det motsatte av høyrestaten. Kan dere få tillit når dere sier noe sånt? Jeg tror folk har tillit til den holdning at det er snakk om hvilke verdier som er viktige i velferdssamfunnet. Hva er det vi er ute etter? Vi har gjennom mange år satset mye i dette landet for å utjevne sosiale forskjeller, for å gi like muligheter til de som bor i helt andre strøk av landet enn hovedstaden. Vi har hatt en bevisst holdning om at alle barn skulle få lik utdanning, at alle mennesker i vårt land skulle ha lik rett til helsetilbud. En rekke helt grunnleggende forhold. Og i dette står likhetstanken og rettferdighetstanken helt sentralt. Øker forskjellene og øker ulikhetene, så går vi skrittene i gal retning. Men kan vi vente oss to helt forskjellige samfunn i framtida, avhengig av hvem av dere som vinner valget, Willoch? Nei. Målsettingen er i hovedtrekk den samme. Virkemidlene er forskjellige, først og fremst ved at vi legger vekt på ansvarlighet og unngå overbud, så man unngår inflasjon, som vil skape stagnasjon og arbeidsløshet. Og vi legger vekt på den frihet for enkeltmennesker, for næringsliv, som er nødvendig for å sikre vekst. Men formålene med denne politikk er jo å skape et grunnlag, for det første, for bedre vilkår for folk flest, og i særlig grad for å sikre og bygge velferdsstaten videre ut. Og disse påstandene om at vi er motstandere av velferdsstaten, at vi ikke ønsker omsorg og omtanke, er jo noe av det mest skuffende i denne valgkampen, for alle må jo se at en regjering som har sørget for at utgiftene til sosiale formål og helsevesen er økt med 55% i denne perioden, med meget betydelig beløp fra 49,8 milliarder til ca. 75 milliarder kroner, at det har som formål å sikre, trygge og bygge ut velferdsstaten. Avviser du også at det dreier seg om to helt forskjellige samfunn i fremtiden? Det som er vårt poeng er at når skrittene går i en annen retning,
nemlig i retning av større ulikheter, og til ikke å ta vare på de behov som er grunnleggende, for eksempel for helsetjeneste, så går skrittene i en annen retning enn de Arbeiderpartiet ønsker å gå. Og nå har statsministeren nevnt at han har gjort en sånn enorm innsats i helse- og sosialpolitikken og i distriktspolitikken. På begge de områdene som er typiske eksempler på sentrale verdier i velferdssamfunnet, så har altså andelen av bevilgningene som har gått til den type formål gått ned i denne perioden. Nå gjentok statsministeren noen tall som han kom med i radioens ukeslutt, og som vi har hørt om de siste årene. Jeg må si at jeg har ikke tatt det helt alvorlig før jeg hørte statsministeren bruke denne typen tall. 55% økninger i altså løpende kroner over 4 år, sier statsministeren, for helse- og sosialbudsjettet. Jeg har da, fordi han bruker denne type misvisende tall, så har jeg regnet nå ut hva var økningen fra 77 til 81 de forrige 4 år. Og da var den økningen regnet på nøyaktig samme måte, 78%. Det som er det faktiske forhold er at økningen på helsesektoren i denne perioden bare har vært på 1% per år i virkelige tall. Resten er lønnsutvikling og ting som overhodet ikke kommer vårt helsevesen til gode. Vi er nødt til å ha en langt sterkere vekst på helsesektoren hvis behovene, de behandlingsbehov som folk har, skal imøtekommes. Og når det svikter, da svikter det vi mener med velferdssamfunnet. Ja, det er jo ikke noe nytt at det er problemer i helsesektoren. Det var meget store problemer i helsesektoren i 1981. Men at det ikke er satset for å løse dem, det er helt feil. Jeg kan nevne som et eksempel at antallet behandlede ved norske sykehus steg med 33 000 fra 1981 til 1984. Dette bare som et eksempel som belyser at det er feil å si at det er gått tilbake. Andre eksempler har vi for eksempel hjemmesykepleien. Der er jo innsatsen målt i kroner fordoblet, altså en meget betydelig reell innsats. Den sammenligningen som fru Brundtland gjør med forrige periode er jo meget vanskelig på grunn av den sterke inflasjonen som sluttet den perioden. Og man snakker om andre områder hvor det ikke er gjort skikkelig innsats på grunnleggende behov. Vi har gjort det. Se for eksempel på utdannelse, som er et vesentlig grunnlag for vekst. Det er skaffet 35 000 nye plasser i videregående skole. Det er langt flere enn Arbeiderpartiet hadde planlagt. Og det er gjennomført en økning i forskningsinnsatsen i forhold til nasjonalproduktet, mens det gikk ned i forrige periode. La oss holde oss litt til helsesektoren. Det politisk brennbare spørsmålet der er jo privatiseringen. Og Gro Harlem Brundtland, vil dere nedlegge de private klinikker som blir opprettet? Først og fremst så må vi altså få en sterkere vekst i offentlig helsetjeneste for å hindre... Men vil de stoppe de private? Ja, jeg skal gjerne komme tilbake til det, men jeg må få si en ting om det som statsministeren nettopp sa. Jeg fortalte hvilken prosentvekst vi hadde i forrige periode, som er langt større enn i den nåværende. Men han prøvde da å si at det var inflasjonen som var årsaken til dette. Jeg har regnet i faste 1984 kroner, og økningen i helsetjenesten i forrige periode var på 12,5 milliarder kroner. Den har vært på 6 i denne. Men mitt poeng her er at hvis vi skal hindre at folk forsøker å kjøpe seg ut av køene og forbi køene, så må vi avvikle køene. Og det er ikke riktig når statsministeren sier at problemene er blitt bedre løst. Vi har altså en situasjon hvor vi fram til årtusenskiftet er nødt til å ha 1000 sykehjemsplasser per år, bare for å holde følge med befolkningens utvikling. Og så har vi 1700 sykehjemsplasser færre i forhold til antall eldre nå i 1985 enn vi hadde i 1980. Hvis dette fortsetter, så blir altså gapet mellom det behovet og det antall eldre vi får, og det antall sykehjemsplasser vi trenger, stadig større. Det er altså et skritt mot privatisering og mot høyere samfunn. Hvis vi får ringsentre, så vil det bli ringvirkninger. Hvis vi får et slikt senter i Bergen, Stavanger, Trondheim, rundt omkring i hele landet, så vil enda flere av våre spesialister og best utdannede helsepersonell ta seg av de som betaler for det, og ikke være tilgjengelig til å ta seg av de oppgavene som vi alle har en forpliktelse til å løse for folk hvor de enn bor i landet, og uansett hvilken økonomi de har. Så er altså spørsmålet, vil du nedlegge ringsentrene og de andre private? Jeg vil sørge for at folketrygdmidler ikke går til private
institusjoner av denne typen, sånn at det som er vår felleskasse kan gå til å bygge ut vårt offentlige helsevesen og sikre en lik standard og skikkelige tilbud til alle. Ja, jeg er jo for det første fundamentalt uenig i den beskrivelsen Gro Harlem Brundtland gir av innsatsen i det offentlige helsevesen. Jeg har sterke reservasjoner mot hennes tall, men jeg gledet meg at hun i hvert fall erkjente at det var en betydelig reell økning. Når det så gjelder fremtidig helsepolitikk, så har vi sterkt markert at vi satser på et offentlig helsevesen, og vi satser i særlig grad på en ny lovgivning og metoder som skal medvirke til at legetjenester, sykepleiertjenester, hjemmehjelp og så videre blir bedre spredt over hele landet enn de var da vi overtok. Når det så gjelder dette med privatisering, så vil jeg si dette er jo en intens debatt om et i virkeligheten helt lite spørsmål i forhold til den offentlige helsetjenesten. Det dreier seg om er i det vesentlige at offentlig ansatte leger praktiserer på fritiden og helbreder folk på fritiden. Hvis vi skulle stoppe dette, så ville det jo bli større pågang på de offentlige leger i sentrale områder. Vi ville måtte ansette enda flere offentlige leger i sentrale områder, og det ville bli vanskeligere forhold i utkantområdene. Det ville bli dyrere og for staten, det ville bli dårligere service og vanskeligere forhold i utkantene. Men dette er ikke noe hovedspørsmål. Det er et lite bispørsmål i forhold til den sterkt økte innsats i det offentlige helsevesenet som vi går inn for. Og så må jeg... Ja, vel. Ja, jeg lurte på om vi kanskje kunne la legene fare nå og gå over på andre yrkesgrupper også. Hva er feilen med regjeringens industripolitikk, Willoch, når de norske industriforbundene omtaler Norge som Nordens syke mann? Ja, det er jo ikke kommet frem at dette var en analyse som gikk tilbake til forholdene i 1970-årene, og det er riktig at industriproduksjonen sank i 70-årene. Den begynte å synke stort sett i 1974, og sank frem til 1983, og så har den begynt å stige igjen. Årsaken til at den ikke stiger sterkere er jo først og fremst at vi enda har et for høyt kostnadsnivå. Det er dyrere å produsere i Norge enn i andre land, men det vi ser er at gjennom den mer stimulerende skattepolitikk, med bedre vilkår for frivillig oppsparing og frivillig satsing, med friere konkurranse, så får vi stigning i industriproduksjonen for første gang på meget lang tid. Og hvis vi nå skulle slå inn på den type inflasjonspolitikk som Arbeiderpartiet går inn for, og med skatteskjerpelser og mer reguleringer, så vil vi stanse veksten og undergrave grunnlaget for større velferd. Ja, Arbeiderpartiet vil jo bruke 20 milliarder mer på norsk næringsliv. Er det mulig uten å øke inflasjonen? Du skal huske at i denne regjeringsperiode så har man brukt 10 milliarder kroner bare i arbeidsledighetstrygd. Man er innstilt på å gjøre en tildeling av en meget rik blokk i Nordsjøen, som egentlig betyr at vi kanskje kommer til å gi fra oss en nasjonal verdi på et tosifret milliardbeløp. Jeg synes at det å satse på norsk industri og næringsliv med et slikt beløp er en langt bedre bruk av pengene, og det er for norsk ungdom langt, langt viktigere enn mange av de tingene som denne regjeringen har vært opptatt av å gjøre endringer med. Jeg hørte i sted at Willoch snakket om utdanning. Det er en annen viktig del av vår næringsplan. Men det som skjer nå er jo også at studiefinansieringen for unge mennesker, den er blitt svekket. Nå skal de altså ikke få borteboerstipend på det samme nivå som før. Rentene er høyere, og du får en tilbakebetaling som er så hard at unge mennesker rett og slett ikke tør å oppta studielån. Dette møtte jeg i Nord-Norge, og jeg kan for øvrig si at de som jobber ute i det norske samfunnet, de opplever ikke denne fantastiske utviklingen som statsministeren snakker om. De opplever mangelen, de opplever offentlig fattigdom, og de opplever at det er for få mennesker til å ta seg av de mange viktige oppgavene som vårt velferdssamfunn er avhengig av. Men hvordan er det mulig, som dere gjør, å garantere 150 000 nye arbeidsplasser? Ja, det som er skjedd her er jo at regjeringen i sitt langtidsprogram har lagt opp en økonomisk politikk for de neste 4 år, som innebærer at man legger opp til 49 000 årsverk i økt sysselsetting. Men behovet er jo det dobbelte. Og vi kan ikke lage en økonomisk politikk som ikke tar i bruk ressursene, som ikke bruker de kreftene det norske folk rår over, og som gjør at vi kan få en arbeidsledighet på kanskje 90 til 100.000 i løpet av de 4 årene. Vi har en arbeidsledighet som er for høy. Vi er nødt til å satse på den type vekst og stimulans i norsk økonomi for å greie å skaffe arbeid til alle de som ønsker arbeid. Vi skal huske at vi taper
penger og ressurser og innsats hvis vi lar folk gå ledige. Det er mange unge mennesker som gjerne gjør en jobb i helse- og sosialsektoren. Det er mange unge som gjerne tar utdanning, men de må vite at de kan få en jobb, og det er det norske samfunnsplikt å sørge for. Da må vi investere i norsk næringsliv, og da må vi bruke av den mulighet som oljeinntektene gir oss til å satse på vår fremtid. Det har vi lagt inn i et helhetlig økonomisk opplegg som vi vet er holdbart, og jeg minner om at altså her går pengene til langt mindre viktige ting. De 10 milliarder arbeidsledighetstrygd, de er egentlig bortkastet i forhold til å sette dem inn slik at folk kunne vært i virksomhet og arbeid. Ja, her var jo en meget lang rekke påstander som du jo vet at jeg dels mener er uriktige og dels misvisende. Vi begynte med inflasjon. Det må jeg bare få nevne at en så sentral økonom som Hermod Skånland, sentralbanksjefen og flere andre, har advart sterkt mot det inflasjonspress som den utgiftsøkning Arbeiderpartiet foreslår vil føre til. Og dersom man får en slik inflasjon, og det må man regne sikkert med at disse utgiftsøkningene fører til, så blir det jo mindre produksjon og mindre midler til å løse alle disse store oppgavene. Når så fru Brundtland trekker inn tildelingen av blokk 34-80 i Nordsjøen og sier at det koster det norske samfunnet mange milliarder kroner i tapte inntekter, som jeg sier, helt uenig. Og jeg meget forbauset over at Arbeiderpartiet her igjen vil kjøre på en sånn dogmatisk satsing bare på statsdrift og tro at det gir bedre resultater. Vi har foretatt denne tildelingen fordi vi mener at det vil gi det beste resultat for det norske samfunn, og det vil være farlig å kutte utlendinger ut i den grad at vi mister teknologisk innsikt og mister de gode forbindelser med de land som skal kjøpe oljen og gassen. Når det så gjelder utdannelse som her ble nevnt. Vi har jo bevilget stadig mer til utdannelseslån. De faktiske forhold er jo at antallet under utdannelse vokser meget sterkt. Jeg nevnte at det er skaffet 35 000 flere plasser i videregående skole. Jeg kan nevne i tillegg at det er skaffet 9000 flere studieplasser i denne perioden. Og jeg kan nevne at bevilgningen til forskning stiger fortere enn nasjonalproduktet, mens det under Arbeiderpartiets regjering sank i forhold til nasjonalproduktet. Dette er tegn som viser at vi driver utviklingen fremover mot vekst, reell vekst i stedet for inflasjon, og på det grunnlaget vil skape bedre muligheter for å løse velferdsoppgaver i fremtiden. Og man må jo ikke glemme at vår oppgave var først å stanse en eksplosiv prisstigning og kostnadsstigning. Da måtte vi sanere økonomien, og så kunne man få grunnlaget for ny vekst, og det har vi skaffet. Nå må jeg stanse deg litt for å vende litt tilbake til 34-8 og tildelingen til Norsk Hydro. Arbeiderpartiets sentralstyre har i dag sendt ut en uttalelse hvor det heter at denne tildelingen er et brudd på det oljepolitiske kompromiss. Hva legger du i det? Ja, det vi legger i det er at det var en enighet om at vi skulle legge opp rammer for statens virksomhet, som altså ville sikre viktige nasjonale interesser for norsk næringsliv, sikre skatteinntektene, sikre vår fremtid og bruken av de viktige ressursene vi har på kontinentalsokkelen. Her har vi altså en meget verdifull blokk. Det er stor konkurranse om den. Og vi har i tidligere tildelinger av denne typen ligget på statlige eierandeler på oppi 85%. Her har man altså lagt opp til eierandeler på nede på 60-tallet. Og det er klart at når det dreier seg om 600 milliarder i en mulig verdi i dette feltet, så kan det bety 20 milliarder i tapte inntekter for staten. Og nå sa statsministeren at han skjønner ikke at vi er motstandere av utenlandske selskaper. Det er vi ikke, men man kunne fått utenlandske selskaper inn hvis man ønsket det, og jeg tror det var riktig for eksempel å ha Elf inn her, av hensyn til norsk gassalg og fremtid på det området. Men det er ikke nødvendig å gi fra staten så store andeler. Og vi har oppfattet den holdningen som vi kom sammen til i Stortinget, at det på verdifulle blokker var naturlig å ha en høyere statlig eierandel enn den som regjeringen her har lagt opp til. Er dette et løftebrudd, Willoch? Nei, det er jo helt i samsvar med de linjer som vi hadde håpet og trodde var enighet om, nemlig for det første at vi må ha balanse mellom de norske oljeselskapene. Det kan ikke være slik at Statoil alene dominerer.
Vi må ha konkurranse her, og vi må ha flere uavhengige selskaper som kan sørge for at vi har basis for ulike synspunkter og får de beste tekniske løsninger og de laveste kostnader. Det er svært viktig. Derfor valgte vi Hydro her, mens vi har valgt Statoil veldig mange andre ganger. Når det så gjelder de utenlandske selskapene, så er det viktig dels for å sikre oss tilgang på teknologi som sparer utgifter, og dels for å holde forbindelse med miljøer som er avgjørende for avsetningen av disse produktene, at også de kommer med. Det dreier seg om 13%, og av disse 13% så vil staten ta 85% igjen i skatt. Så dette snakket om de store samfunnsøkonomiske tap regner jeg som helt urealistisk. Det er omvendt etter mitt skjønn. Hvis vi her skulle kjøre på en dogmatisk statslinje, så ville vi få de vanlige skadevirkninger av monopolisering, risiko for høye kostnader og gale avgjørelser, og så ville vi tape masse penger. Den striden som nå foregår på børsen om Kosmos, hvilken gagnlig virkning har den for det norske samfunnet? Det avgjørende er jo at man i næringslivet får den type vitalitet som medfører at man får de riktige løsningene for utvikling av bedriftene. Og det vi har sett i norsk næringsliv generelt er jo at ledelsen er blitt bedre, dynamikken er blitt større, produktiviteten er gått opp, fortjenesten er blitt bedre og kapitaltilgangen er blitt bedre. Å gi seg her inn på å diskutere forholdet i et enkelt selskap og mellom forskjellige grupper av aksjonærer som har ulike syn på hvordan dette kan bygges best mulig ut for samfunnet og de ansatte, det tror jeg er nytteløst. Men tror du det er hensynet til de ansatte, for eksempel, som er inne i bildet under de vurderingene som nå foregår? Det er ønskene om å få den best mulige utvikling for bedriftene, for å få den best mulige lønnsomhet, som igjen kan danne grunnlaget for flest mulig arbeidsplasser. Noen kommentar til det? Nei, jeg er grunn mer opptatt av en del andre ting som statsministeren har sagt. Det er fordi han har altså gitt uttrykk for at nå er det vekst og velstand på alle områder. Nå går alt meget bedre. Og det faktiske forholdet er jo at vi står lenger fra dekningen av en del grunnleggende behov hos mennesker på mange felter. Boligbyggingen er nede på et lavmål etter krigen. Unge mennesker kan ikke regne med å ha rett til bolig, arbeid, til en skikkelig studiefinansiering, så de tør å ta opp lån. Og så er vi altså Norges verdens nest rikeste land, og statsministeren prøver å fortelle at vi har ikke råd. Vi har ikke råd til å bygge et sykehjem. Vi har ikke råd til å satse på helsesektoren, det som er nødvendig. Og det er om å gjøre og privatisere. Enten det er Nordsjøen, eller det er helsesektoren. Og dette er ikke bagateller for alle de menneskene i dette landet som føler at vi snakker om vår felles nasjonale eiendom. Og Arbeiderpartiet mener ikke at Statoil skal styre alt. Vi har ikke noe særlig imot at Hydro er operatør. Men vi mener at det er viktig at de norske selskapene får en best mulig mulighet på denne blokken. Og hvis statsministeren da og regjeringen hadde gått inn for å dele ut den blokken bare under letingen, så kunne man stått fritt, norske myndigheter kunne stått fritt, til å forsøke å få en sterkest mulig norsk løsning, gjerne med bistand av noen av de utenlandske. Men nå har man på forhånd avskåret seg fra å ta i hensyn til også det som har med Midt-Norge og Nord-Norge å gjøre. Og vi er redd for at en slik tildeling som dette kan være et press på oljeutvinning i Nordsjøen, press fra private og utenlandske selskaper, mens en norsk regjering, enten det er en Høyre-regjering eller en Arbeiderparti-regjering, kunne ha tatt vare på næringsutviklingen i Midt- og Nord-Norge på en enda bedre måte, og vi kunne hatt penger til å ta vare på flere av de behovene. Barnehager for eksempel, 4000 i året. Dette er hva man tilbyr norsk ungdom, som i dag er mellom 20 og 30 år, som danner familie. I 70-årene så bygget vi ut helsesektoren, barnehagene. Vi fikk økt likestilling, kvinner kom i arbeid. Nå har vi ikke råd til noen ting. Nå er allting så vanskelig, og nå skal allting gå langsommere når det gjelder tilbud til det enkelte mennesket, de grunnleggende rettigheter i velferdssamfunnet. Dette er jo et fullstendig vrengebilde av det vi sier, at vi ikke har råd til noen ting. Vi har jo nettopp i vårt langtidsprogram lagt opp en offensiv politikk for bedre aldersomsorg, større ytelser til barnefamiliene, bedre helsetjeneste, flere barnehaver, sterkere vekst, mer forskning, mer utdannelse. Men det vi har sagt er at går man for langt, satser man mer enn vi har råd til, så blir det inflasjon, stagnasjon og tilbakegang. Og det er ikke noe som vi har vært alene om å finne om, og dette har vi dessverre eksempler på fra flere land. Dette at man har, i beruselse av oljeinntekter,
satset så mye penger at man har fått inflasjon i stedet for reell vekst. La meg understreke dette. Vi vil bygge flere aldershjem. Vi vil bygge ut hjemmehjelpen. Vi vil bygge ut hjemmesykepleien. Vi vil skaffe bedre vilkår for barnefamiliene. Vi sørger for at det blir flere i utdannelse. Flere unge får studere. Flere unge får gå på skolen. Vi sørger for vekst i næringslivet. Vi har lagt et godt grunnlag for bedre velstand og en rikere utvikling i økonomien og sosialt i den kommende perioden. Og vi har dessuten, og det er meget viktig for å få et bedre samfunn, vi sørger for større frihet og mer uavhengighet, også på andre områder som jeg synes nok bør være nevnt. Vi har hatt Arbeiderpartiets motstand mot frihet i eteren, Arbeiderpartiets motstand mot friere vilkår i næringslivet, Arbeiderpartiets motstand mot friere vilkår for borettslagene, Arbeiderpartiets motstand mot at butikker får bestemme selv når de skal være åpne. Vi legger opp til en politikk som sikrer bedre vekst, større velferd, større handlefrihet og derved også et bedre samfunn. Når statsministeren snakker om frihet, så tenker jeg blant annet på pensjonistene, som i denne perioden har fått redusert sitt særfradrag. De har fått svakere inntekt enn de yrkesaktive. De som er like over minstepensjonistene har fått økt skatt under Høyres regjering, fordi at de skattereglene som er blitt endret har skjedd på en sånn måte at det har rammet en god del meget svake grupper. Og da sier jeg, dette er ikke økt frihet. Og når det er lengre køer foran sykehjem og sykehus, så er det ikke økt frihet. Og når det er færre barnehageplasser i forhold til antall barn som trenger det, som bygges ut, ja, da er det mindre åpenhet i samfunnet. Det er spørsmålet om hva slags åpenhet, og hva slags frihet, og for hvem. Og vi har ikke de samme målene. Det har alltid vært slik at Høyre har ment at det er nødvendig å ha litt større ulikhet, fordi det skal gi dynamikk. Men det fører altså til at selve utbyggingen av samfunnet svekkes, fordi man skal satse mer på private løsninger. Tenk, selv rettsvesenet og politiet er blitt svekket under denne regjering. Vi har altså fått nesten redusert fri rettshjelp til det halve, og politiet har fått så få stillinger at kriminaliteten ikke bare øker, men du får altså dårligere oppklaring, og det er større utrygghet. Det er ikke økt frihet, sånn som vi ser på det. Dette er ikke økt rettssikkerhet, men det er en svekkelse av grunnleggende trygghet i vårt samfunn. Ja, blir det reelle skattelettelser, Willoch? Ja, men jeg må få lov å protestere mot det fru Brundtland her sier, for eksempel om pensjonister. Det har vært fullstendig enighet hittil om skattereglene for pensjonister. Skattekommisjonen kom med forslag som Arbeiderpartiet først uttalte seg positivt om, som vi har vært imot hele tiden. Det er ikke i Arbeiderpartiets langtidsprogram satt av noe som helst til høyere pensjoner enn det vi har satt av. Vi har sørget for at også pensjonister har fått en reallønnsforbedring. Det skulle bare mangle, og det kommer vi til å fortsette med. Og det som ellers sies om vår innsats, om vi skulle være for ulikhet og mot velferdsstat, dette er et nytt eksempel på at fru Brundtland gir et vrengebilde av sine politiske motstanderes synspunkter. Det som er hovedspørsmål i dette valget er, for det første, om man vil ha stø kurs og ansvarlighet i økonomien, eller om man vil gi så svære løfter at det hele ender i en galopperende inflasjon med alle de problemer det fører med seg. Det er et spørsmål om man ønsker en gradvis større frihet i samfunnet, handlefrihet for enkeltmennesket, for å skape grunnlag for den vekst som trengs for å sikre økt velferd. Og det er et spørsmål om stø kurs i utenriks- og sikkerhetspolitikken, som er avgjørende for vårt lands stilling og frihet på lengre sikt. Dette er hovedspørsmålene. Jeg synes vi i denne valgkampen burde være spart for forsøk på å fremstille som om noen skulle være motstander av velferdsstaten, som noen skulle ønske mer ulikhet, som om noen skulle være motstander av omsorg og vennlighet, som Gro Harlem Brundtland har fremstilt Høyre. Det er jo ikke sant. Det er felles gode sosiale mål, felles mål for samfunnsutviklingen. Det er et spørsmål om ansvarlighet og støhet i kursen, eller om man skal gi seg inn på overbud ved skadevirkninger vi alle kjenner. Jeg tror vi må sette sluttstrekk for denne debatten her. Valgrevyen er tilbake i morgen, og da til det som skal være vår faste tid, klokka 21.